oh my god, her det en som forut sin tid, altså. Og det Michael Jackson, og han går med bunnbind. Hallo? Hvem skulle trodd at det 2020? For meg så føles det ut som at det på tidlig 2000-tall. Jeg har vært så glad i gamle moter lenge nå, og elsker å dykke ned i nostalgi. Og i og med at jeg snart skal feire min 30-årsdag med 2000-tallstema, så har jeg spurt på internett om de kan sende med ting som de har liggende. Fordi jeg var en veldig dum unge, kastet alle magasin, dagbøker, klistremerkebøker. For jeg tenkte at dette er jo ikke kult lenger, og da vil jeg aldri ha noe glede av det igjen. Og så tenkte jeg i forbindelse med denne bursdagen at jeg skulle pynte opp litt med plakater fra 2000-tallet, i og med at det da det som skal være det overordnede tema. Og da spurte jeg om noen kunne sende med noen plakater i posten, og da fikk jeg mange gode tilbud. Kan alltid få flere, altså, så hvis dere har noe liggende, hit me up. Men det var en spesiell som hadde masse magasin liggende, og rett og slett sendte dem til meg i posten. Jeg tenkte at jeg skulle bla litt i den bladen. Jeg har ikke kikket i det hele tatt, jeg har ikke sett på plakaten engang. Men som en liten bonus også, så har jeg også fått et hårverktøy som jeg brukte veldig mye på tidlig 2000-tall. Og det er rett og slett en Babyliss Magic Twist. Så jeg tenkte også at jeg kunne da underveis prøve å lage en sveis med den her. Skal jeg bare gjøre det med en gang, eller? Ok, vi prøver en. Og da liksom deler man den her i to. Jeg har fått den her av en jente forresten på Instagram. Herregud, God bless altså. Folk med mye oppbevaringsplass. Og så er det da på den her, så du bare skyver den opp. Herregud, jævlig upraktisk. Men da skal du liksom sette fast håret i de to da. Tvinne den først, og så skal man liksom tvinne hele greia. Herregud. Helvete. Oh my god, yes. Helvete, se på det her da. Det ser ikke bra ut i det hele tatt, vet du. Se så fint! Det gikk veldig fint. Ok, note to self. Ikke hold den foran ansiktet i det du gjør. Du må holde den der den skal ligge. For at nå... Ok, jeg prøver en gang til. Å, herregud. Det er jo helt nydelig. Ta en på andre siden da, så kan du begynne å lese litt blad. Oh my god. Se på dem også. Veldig fine sånne stickers øredobber. Ok, men da er det tid for litt lesetid, tenker jeg. Da er det bare å blase ned i historien også. Da har vi noen blader klare her, og da må vi se hvilke vi vil gå for da. Skal vi se. Miley Cyrus, Zac Efron, Miley Cyrus igjen. Å, herregud, se så ung hun der var. Ikke at jeg husker hva hun heter da, men topp 25 år. Din tur til Hollywood. Oh my god. 25 gutter vi elsker. Robert Pattinson, oh my god. Se barnebildet. Ja, det er ikke så interessert i. Men jeg var veldig interessert i Robert Pattinson, så jeg tror jeg går for dette her. 2009, ja. Ja, det var det året jeg flyttet til Oslo. Kan ikke huske. Jeg har fortrengt her i 2009, for å være herlig dårlig. Dette er jo den norske toppjentene da, tydeligvis. Celine Aagaard i midten der. Men se her. Her er det blant annet et bilde av Rihanna da, som blåser kake. Se den stylen der. Og så er det Nicole Richie, som var, og dette er jævlig flaut, mitt stilikon på 2000-tallet. Ok, Kim Kardashian da, har møtt en liten løveunge der. Er det tiger eller hva faen det? Under en fest i Sør-Afrika nylig. Herregud, det var lov da altså. Ok, her, dette er en bra kåring. De 25 hotteste de siste 25 årene. Johnny Depp, første plass. Helt uenig, synes ikke han er enårsjekk. På samme måte som David Beckham og Brad Pitt og sånt. Ashton Kutcher da. Han var veldig hot på 2000-tallet. Og så er det, mine damer og herrer, hold dere fast. Michael Jackson. Det står jo ikke noe om at han er liksom kjekk nødvendigvis, men jeg tror det handler om at han på en måte er talented da. Men det, that didn't age well altså. Bye. Og så er det nummer 4, Morten Harket. Nick Carter. Justin Timberlake, Jared Leto. Ja, da kommer Brad Pitt da på nummer 12. Og så som nummer 13 så kommer Robert Pattinson. Han synes jeg er nummer 3 i verden. Hvor ble det av Elijah Wood? Er det noen som vet det? Har han dødd i en av de Ringenes Herre-filmerne, eller hva greia? Oh my god, Gossip Boys. De gutta fra Gossip Girls. Ja, så har vi kommet til motesiden her da. Her er det altså trend 2009 da, september. Med litt sånn pelsvest og sånn. Det var ganske kult. Det tror jeg faktisk ikke husker at jeg hadde selv. Pretty legendary if you ask me. Litt sånn spike-smykka. Det hadde jeg også, for jeg var jo en fashion queen. Litt sånn flaggrette ørepynt og sånn. Veldig sånn nyttårsaften på en måte. Og så...
For her er det da hipp hurra for en hundrings. Og da er det selvfølgelig Nicole Richie der. Kul rød hatt. Pariser-tårnet, holder på å si. Hva faen heter det? Eiffeltårnet. Øredobba. Ja, dette her var en stil jeg gjerne kunne gått for også den gangen. Våre beste og verste kjendismøter. Oi, det litt spennende da. Da det litt sånn bilder sammen med Celine og Justin Timberlake. Celine og Gwen Stefani. Så det var noe stort for dem da, sikkert. Oh my god, se her, A1, som jeg tror akkurat har tatt spray tan, for dette her ser ikke bra ut også. Ja, for dette var før, sant? Dette var før, og dette er da etterpå, og nå det 10 år etterpå, de gjør jo comeback hvert år, den, på altså på grensen. She's got a point. Jeg har tenkt på det, for det hadde vært veldig gøy å ha dem som artister i bursdagen min, men det koster jo sikkert litt mye penger her. Men Kristin Ingebrigtsen, hvis du har lyst til å komme og bare synge en A1-sang eller noe sånt, så kan du få litt for det. Ok, men da vi ferdig med det bladet, og så må jeg tro vi må lage noen flere fletter. Det trenger vi. Yes. Ok, nå skjer det noe jeg ikke har kontroll over her. Ja, drit i det. For det spiller jo ingen rolle hva som skjer bak på hodet, for det ser du ikke selv. Å, herregud, jeg synes at det er så fint i. Neste blad ut fra det historiske arkivet er Topp 2009. Og da er det altså han Zac Efron da, som egentlig ikke vet. Mona og Mikkel. Det skal vi lese. Men vi må begynne på begynnelsen. Oh my god. Her er det ringetoner. Femte prisen av en. Det er animasjoner. Topp 10 da, ringetoner 2009. Beyoncé, Halo. Paperboys, Lonesome. Lily Allen, Fuck You. Alexander Rybak, Fairytale. Ja, og her er det en egen kategori til og med Michael Jackson, for dem som er interessert i det da. Jeg tror det står over. Denne måneden. Topp VIP. Og da er det altså bildet av noen som jobber i topp og Rybak. Jeg også har bildet av meg selv og Rybak. At de tok det, turte å gå bort og spørre om det bildet. Pretty legendary, if you ask me. Jeg synes alltid jeg har vært litt svak for Alexander Rybak, det må jeg bare si. Jeg synes han en veldig pen mann. Her står det selvfølgelig sommerens hotteste, og det er altså han, Robert Pattinson. Ja, toalettfeberen har på ingen måte lagt seg. Nei, det har han ikke, og det har han, det kommer aldri til å legge seg på min del heller. Å, fy f***! Altså, alle sveiser er lov, men akkurat den sveisen der, Rihanna, den tror ikke faktisk er lov. Oh my god, her er det en som er forut sin tid, altså, og det er Michael Jackson, og han går med munnbind. Men nå, rest in peace. Oh my god, Selena Gomez, 16 år, på eksotisk reise, altså. How cute! Oh my god, hvor pul armbånd. Se der. Er det noe som husker, altså her, jeg snakket med så mange venner om dette det siste. Hadde egentlig litt lyst til å kjøpe sånne i bursdagen min, men jeg gidder ikke kjøpe nye plastikarmbånd. Så hvis noen har lyst til å gi bort, slide into DMs, altså. Oh my god. Her har vi godgutten, altså. Men dette var jo på store siden, det var det året han vant Melody Grand Prix. Og her står det, jeg elsker å flørte. Vet du om han har kjæreste nå i? Samme melding i DM Axel. Og her har du the queen of all queens, altså, Lindsay Lohan. Hun ute og bader da. He's been compared to Elvis Costello, but I think Lindsay has a far more bitter, cynical sense of humor. Åja, herregud, overskriften er sykelig tynn. Hey, Paul! Så er det da bikinipolitiet. Det er jo litt artig da. Ja, og da har de rett og slett bare de ulike toppjentene da kommentert på bikiniene. Men da, altså, vi går rett på Britney Spears, ser du ikke det da? Ser litt ut som en sånn Ed Hardy-bikini dette her. Men da så har i hvert fall Celine sagt skrekkelig lite flaterende bikini. Jeg hater Ed Hardy. Det er Ed Hardy, fy faen. Heldigvis så er det jo bare bikinien som blir dømt, og ikke kroppen. Men altså, det hadde jo faen ikke forundret med det heller. Ja, her er det noe som sier da om Mel B sin bikini da. Synes faktisk Mel B klær leopardi-bikini. Men Dina er uenig da. Men litt voldsomt med så store fordeler, ja. Så hun har for store puppa da, for den bikini der, mener da Dina, hvem nå er det? Kanskje det er hun Dina blir hos meg? Hvor ble det hun egentlig? Ok, og her er da vi vårens trend. Altså, å gå sånn her, de skoene der og den t-skjorta der, kombinert med jeansjakke, og herregud, tenk at vi gikk sånn, det er jo en tragedie. Ok, dette her er veldig bra, fordi dette her er ikke noe man ser så veldig ofte i media som stiller opp til intervju, men den gangen var det tydeligvis greit, fordi boom. Ring meg når du skal på stranda, står det her. Magdi fra Carpe Diem på surfetur med Topp. Ja, så Magdi har vært med og lært seg å surfe da med Topp. Det er jo koselig. Se på den solbrillene som Magdi har på seg. Ja, så de snakker nå litt om surfing da. Men det er bare en side. Det var litt dårlig da. Ok,
Siste i dette bladet her, Mona og Mikkel. For de som ikke husker Mona og Mikkel, de, jeg vet jo ikke hvem de faktisk var da. Men det var jo da to folk som satt og svarte på spørsmål. To sider med masse gode spørsmål, jeg husker jeg leste hver eneste en. Da de som skriver, fikk jeg orgasme? Hei, jeg en jente på 14 år som har et litt merkelig spørsmål. Jeg onanerte i dusjen her om dagen, og etter en liten stund ble jeg veldig opphisset og tompustet i et par sekunder, og så dobbet det litt av. Så spørsmålet mitt om jeg kanskje fikk en orgasme? Hilsen undrende jente. Og da svarer Mona Mikkel, ja, det var nok din første orgasme. Ja, gratulerer med det. Orgasmer vil oppleves litt forskjellig fra gang til gang, og nå har du fått en ny opplevelse med kroppen din, og nå vet du at den kalles orgasme. Og ganske sånn kjedelig svar da. Jeg som skriver da, jeg en jente på 14 år, jeg har synssykt små pupper, mindre enn du kan tenke deg. Jeg bruker alltid geléinnlegg i BH-en slik at de skal se større ut. Men jeg vet ikke egentlig om jeg ikke kommer til å få så veldig store pupper fordi min mor også har små. Jeg vil ikke gå rundt resten av livet og ha små klumper som pupper. Herregud, tenk så gøy det hadde vært å høre fra henne her i dag da, 10 år etterpå, hvordan de pupper utvikler seg. Fordi, mine damer og herrer, pupper skal gå opp og ned i størrelse i livet altså. Før eller siden så kommer de, og når de først kommer også, så er det vanskelig forholde seg til. Det svarer jo da også Mona. Du er ikke ferdig utvokst enda, om å smøre deg med tålmodighet. Promper ut av skjeden. Ja. Store kjønnslepper. Hva kan skje hvis de har sex? Irriterende veninne. Hva borgerlig konfirmasjon? Ja, altså det litt av hvert. Litt ringetone til slutt her. Litt blandet drops. Posturebygge, en solskinsdag. Og her også Fantomas. Fantomas. Ok, jeg tror jeg kanskje i hvert fall skal bestille med Alexander Rybak Fairytale altså, fordi det en hit som har kommet for å bli. Jeg tenker at vi bare avslutter med altså bladgreiene der, fordi at nå føler jeg at vi har vært gjennom det viktigste fra 2009. Avslutningsvis, da skal jeg faen med, jeg skal gjøre det med hele håret. Fordi at det var det jeg pleide å gjøre da jeg var ung. Fuck you, liksom. Det begynner å se jævlig bra ut. Hvis det forresten noen som kommer på noen andre sånne effekter eller ting som hadde vært gøy å finne tilbake til å prøve i 2020, skriv i kommentarfeltet, for folk har jo de rareste ting. Men nå er det kronen på verket, og det er panneluggen. I mellomtida kan du like denne videoen her og subscribe til kanalen min, for det er det YouTuberer sier. Ok, da kjører vi her. Dette er det beste jeg har sett, fineste jeg har sett hele 2020, altså. Ok, dette her får ikke sett selv, men dere kan få lov å se bak. Sikkert kjempefint. Med det så tror jeg at vi bare vil takke for oss. Takk for topp. Og hvis vi da slenger på en sånn caps, så tenker jeg at vi har det.